Yo! Vi er Breed. Vi kommer til Kristiansand. Samsen, 21. oktober. Det blir pølser, brus og sang. God stemning. Gitar. Gitar, trommer, bass, vokal. Rock'n'roll. Ja, rock'n, ikke minst. Det blir rock'n'roll. Rock'n'roll. Det blir dritbra. Det blir god stemning. Alle snill mot hverandre, og vi gleder oss. Trenger ikke rus når du kan drikke brus. Nei, det er riktig. Det er motto, det er helt.